Vi skal ut nummer 35, som Marius Haugan. Og så skal vi ha ut begge de to som klarte å skaffe seg 30 poeng så langt, nemlig Sigurd Haugan og Bjørnar Steen, med henholdsvis nummer 14 og 36. Og da er det sånn at den ene av de, hvis han vinner, går til A-finale. Den andre, hvis han kommer på en annen plass, den går ned i B-finalen og kjører seg opp derfra. Så er vi i draget. Så kan det se ut som det er Stian Eggerud som legger seg inn her. Maybrit tar problemet med bilen. Og så får vi da den første bakvannbommer. Det var noe dette. Ja, det er litt innomt. Der gikk Eggerud nestreisen. Aha, se på her muringen der, du! Oi, oi, oi. Ja, du får klart med. Hege, hun er ikke verre enn at hun tar testen nå, og så snurde.
Alfred. Sånn ja, sånn er det. Nå er det motplassering. Og da er det Jørgensen foran Eklund. Å ja! Ja, vi har hatt litt. Og Rune stikker av året. Denne Bolsen følger. Prøver å komme på innan der. Men det er Rune Teigen med den fall nå. Yeah.